Mitt navn er Martine, og jeg kommer fra Nord-Odal. Jeg var deltaker i Miss Universe Norway i fjor, og nå har jeg meldt meg på igjen. Jeg føler at det er ingen skam i det å ikke gi opp. Jeg synes selv det er veldig givende å hjelpe andre, og ønsker å motivere flere til å bidra med frivillig arbeid. I Røde Kors Oslo besøkstjeneste er det faktisk en kø med mennesker som ønsker å ha noen å snakke med, og som føler seg ensomme. Sit around the fire. We feel so much better.